med Olav Næss. Han må gå og dirigere noe ord etterpå. Men vi sitter og oppdager fagplanen av studentene våre på skolen og prater idémessig filosofisk om begreper som vi kaller spontane koret, levende vekselvirkning, diktning, musisk samhandling. Og vi ute etter hva som skjer i det møtet mellom musikere og publikum, og hvor musikken er veldig materiøs. Når jeg spiller sammen med Øyvind, så er det veldig mye musikk som er naturlig å ta fatt i, både fra folkemusikk og klassisk musikk og ulike sjangere. Så vi har ønsket i dag å